er slett ikke vakker. Ja, det vet jeg. Min fysikk ikke noe B. Jeg blotta for talenter jeg kan kompensere med. Ingen sanger à la Presley eller danser like sted. Men en ting gjør meg attraktiv. Jeg millionær. Nydelig. Palestina penger tok det faktisk tal. Siden gammel tigga på et lotama. Men selv en her med penger det ikke noe ved. Hvis ikke det finnes noen å dele rikdommen med. Jeg har fiksa på fasaden, klær meg mer elegant. Har fått bedre drag på damer, kan betale all kontant. Nei, misforstå meg ikke, jeg kan kjøpe kjærlighet. Men med alle disse penger blir jeg vist oppmerksomhet. Palestina penger tok det faktisk tall. Siden gammel pigga av og etter lot han av. Men selv om det med penger det ikke noe. Min skjerme all beundringa ikke ærlig ment. Og jeg bytter gjerne gull mot menneskelig varme.